I dette eksempelet så skal vi gjøre om fra absolutt vinkelmål til grader. Og da har vi følgende radianer: pi sjettedeler, 3 pi fjerdedeler, 5 pi sjettedeler, 3 pi andredeler. Og da skal vi også tegne vinklene i grunnstilling, dvs. Si vi tegner det i sirkelen vår, da. Og da kan vi huske tilbake til formelen vi hadde, og da vet vi at n grader, det er lik v i radianer delt på pi ganget med 180 grader. Og denne formelen bruker vi for å gjøre om fra absolutt vinkelmål, dvs. Si fra radianer, og om til grader. Så hvis vi bruker det på disse her, så vil vi få det i grader, og så skal vi tegne det også. Så da kan vi begynne med oppgave A. Da kan vi velge farge for oppgave A. Da er V lik pi sjettedeler. Det medfører at n i grader, det er lik pi sjettedeler delt på pi ganget med 180 grader. Og da ser vi at pi strykes mot pi. Da får vi 180 grader delt på 6. Og da kan vi tenke oss, ok, 18 delt på 6, det er jo 3. Så 180 delt på 6, det må jo være 30 grader. Så da vet vi at pi sjettedeler i radianer er lik 30 grader. Og 30 grader er jo, vi vet at i midten her så er det 45 grader. Så 30 grader er cirka her. En tredjedel av 90 grader her. Her er 90 grader, så vi kan jo markere det at dette er 0 grader. Dette er 90 grader. Dette er 180 grader. Dette er 270 grader. Og dette er 360 grader hvis vi går hele veien rundt. Og 30 grader er jo en tredjedel av denne en fjerdedels sirkelen. Så da kan vi tegne det slik at vi har cirka her er en tredjedel. Dette er 30 grader. Så har vi oppgave B, 3 pi fjerdedeler. B, da er V lik 3 pi fjerdedeler. Og da må n være lik, n grader være lik 3 pi fjerdedeler delt på pi ganget med 180 grader. Og da ser vi her også at pi strykes mot pi. Så da har vi 3 ganger 180 grader delt på 4. Og så kan vi se hva vi får. Da kan vi tenke oss, det er flere måter å løse dette på. Vi kan ta 3 ganger 180 og så dele på 4. Eller så kan vi ta 180 delt på 4 og så ganger med 3. La oss ta det sistnevnte. Vi kan tenke at okay, 18 delt på 4, det er det samme som 90, eller 9 delt på 2. Så vi har forkortet med delt på 2 på 180 og 4. Så da blir det det samme som 3 ganger 90 grader delt på 2. Så det blir litt enklere. Selvfølgelig kan du jo bruke kalkulatoren og løse det med en gang. Men greit. 3 ganger 90. 3 ganger 9 er 227. Så da har vi 270 grader. Og 270 grader delt på 2, det er 135 grader. Så 135 grader. Og da skal vi tegne det i sirkelen vår. 135 grader. Her er 90 grader. Her er 180 grader. Så da er vi ett sted her. Og da kan vi tenke, ok, 90 pluss hva blir 135 grader? Jo, 90 pluss 45 grader. Ja, men 45 grader er jo midt mellom her, da. For vi vet at denne, en fjerdedel av sirkelen her er jo 90 grader. Og halvparten av 90 grader er 45 grader. Og så vet vi at 45 grader pluss 90 grader er 135 grader. Så da må vi tegne det midt i her. Skal vi se, da tegner vi det. Og da får vi det slik. 135 grader.
Så har vi 5/6 pi. La oss regne det ut. Så la oss se, har vi V er lik 5/6 pi. Det medfører at n grader, det er lik 5/6. Det skal deles på pi, og så skal det ganges med 180 grader. Og igjen så strykes pi mot pi, og da får vi 5 ganger 180 grader. Dette skal deles på 6. Og igjen, vi kan bruke kalkulator, eller så kan vi bare gange dette ut. Og da tenker vi 180 delt på 6, det er jo 30. Så da har vi 5 ganger 30 grader, eller 150 grader. Og da skal vi tegne 150 grader i sirkelen vår. Og da ser vi at her er 90, her er 135 grader. Og 150 grader havna jo midt mellom 135 og 180. Så 150 grader er cirka her. Og da tegner vi 150 grader cirka der. Og da har vi siste oppgaven. 3 pi tonedeler, eller 3 tonedeler pi. Da har vi oppgave D. Da V er lik 3 tonedeler pi, som medfører at n grader, det er lik 3 pi tonedeler delt på pi ganget med 180 grader. Igjen, pi strykes mot pi, er lik 3 ganger 180 grader delt på 2. Og da kan vi jo ta 180 delt på 2, det er jo 90. Så 3 ganger 90 grader, eller 90 pluss 90 er 180, pluss 90 er 270. Så 270 grader får vi. Og da tegner vi det også i sirkelen vår. 270 grader, jo, det er jo her. Her har vi 90, 180, 270. Så 270 er ganske enkelt her nede. Så da har vi gått hele den veien dit til 270 grader.